Hallo og velkommen til den siste vloggmars-videoen på denne kanalen. Jeg tror det blir i alle fall en video på forfatterkanalen min. Jeg vet ikke med de andre om de begynner å bli ferdige. Men det kommer i alle fall en video til etter denne. I dag tenkte jeg skulle snakke litt om dere der med å være med i et spillsamfunn. Fordi at... Jeg tror jeg så ganske rar ut. Jeg fikk et hår i munnen. Men jeg har vært med i opp til flere spillsamfunn, både som liksom stab og moderator, eier slash leder, og som liksom bare en spiller da. Så jeg har liksom sett det litt fra forskjellige hold, og jeg vet ikke, jeg har en litt sånn der blandet følelse til det, fordi at jeg har en veldig, veldig positiv opplevelse av spillsamfunn, samtidig som jeg vet at det er noen utfordringer med det. Så jeg vet ikke helt. Kanskje det her blir en video som blir kjemperotet. Men først og fremst vil jeg si at det å ha blitt med i spillsamfunn har, i alle fall for min del, vært veldig, veldig positivt. Jeg ble med i COK for... 10 år snart siden. Og før det så har jeg liksom ikke hatt noe særlig sånn her internettvenner og sånn der. Men jeg ble med i COK, fant ut at det er faktisk ganske kult å være en gamer, egentlig. Og sånn ballet det på seg til at jeg ble komfortabel med det å spille, for eksempel, og det å være litt nerdet og ha liksom hobbyer som ikke er A4 og likdrager og sånn der type ting. Så det har for min del vært veldig positivt, og det at du har denne følelsen at du alltid har noen du kan snakke med. Fordi at selv om jeg har venner liksom i det virkelige livet og sånn der, så er det ikke bestandig dem liksom har tid eller mulighet, eller kanskje er de ikke tilgjengelige akkurat der og da, men da er spillsamfunnet en sånn fin ting hvor man liksom kan... Man ser stort sett, sant, at den personen er pålaget nå, kanskje jeg skal snakke med han. Eller, den personen har jeg ikke snakket med på lenge, liksom, kanskje jeg skal snakke med den. Og på den måten så føler man seg ofte litt mindre ensom, selv om man kanskje ikke har så mange liksom, direkte rundt seg, så kanskje du har en kompis oppe i Finnmark, en på Hamar, en i Oslo... Litt sånn spredt utover hele landet, og det er veldig fint, egentlig. Og det gjør også at du egentlig alltid har noen du kan snakke med. Jeg vet ikke, noen ganger er det liksom til og med midt på natta, så kan du finne noen å snakke med. Men jeg søver på natta, stort sett, så ja. Jeg vet det er tidligere at jeg har vært oppe liksom hele netter og liksom bare snakket med folk. Jeg husker blant annet, så hadde jeg en natt hvor jeg og så ho Pathfinder fra gamle COK satt opp en hel natt og fisket i Minecraft og bare snakket skit. Og det er sånn der, litt rart, men det er liksom sånne gode minner man har. Selv om ho er en person jeg faktisk aldri har møtt, så er det fremdeles en person jeg liksom ser på som en venn og liksom verdsetter og sånn der. Og veldig mange av liksom, mine spillvenner har jeg møtt i virkelig liv på grunn av TG og sånne der type ting. Vi var jo også en tur til Tusenfryd, vi som var med i COK på den tida. Så det var jo koselig. Jeg vet ikke, jeg har veldig mye positivt å si om spillsamfunn, og jeg er med opp til flere nå. Jeg prøver å se inne på Discorden min, liksom, hvor mange er jeg egentlig del av? For jeg er enda med i COK, jeg er med i Lagunstaben. Jeg har min egen lille Discord som kan defineres som et spillsamfunn i den grad at stort sett alle der er gamere, i og med at jeg har en gamingkanal. Samenus sin, vet ikke, Nordre Media, de er jo en podcast, men de har også veldig mye med gaming å gjøre. Kan det defineres som et gamingsamfunn? Jeg vet ikke. Jeg har også vært med i spillsamfunn som ikke er lenger, sånn som Storm Vikings og MCNO. Prøv å tenke, er det flere? Helt sikkert. Helt sikkert. Så jeg har vært med ganske mange. Rage Quit
er jo en ting som ikke er en ting lenger. Men det var et spillsamfunn hvor jeg faktisk var styreleder en stund. Og det var slitsomt, kan jeg si. Men utfordringene med spillsamfunn som er over internett, er jo òg det der med at du kan møte på folk som ikke er sånn som de påstår. Og det kan jo òg skje i det virkelige liv, men det er litt enklere å fake ting når det er over nett. Så jeg har f.eks. vært borti at stab på en server har måttet sende inn politianmeldelse på en fyr fordi at han sendte upassende meldinger til noen unge jenter. Jeg har opplevd at en person har laga seg falske brukere og blitt venn med andre folk med de falske brukerne, og så later som en av de falske brukerne har dødd pga. selvmord. Ganske sånn fucked up ting, da, rett og slett. Og så selvfølgelig alt av sånn skammere og botter og sånn der type ting, men de er heldigvis ganske enkle å legge merke til, da, for å si det sånn, å bli kvitt. Så det er jo fint. Men det er litt enklere å liksom fake alder og fake hvem du er over nett. Så det er derfor man må passe på litt ekstra. Men jeg føler at de spillsamfunnene jeg er med i nå, vi passer på ganske nøye, for å si det sånn. Det er ikke sånn at vi spør etter personnumrene til folk og sånn der, men kanskje vi burde. Ja, slippe litt tull, da. Men man følger med, har moderatorer og slike ting. Så man passer jo på, da. Så en annen ting jeg har vært borti, er jo folk som sliter psykisk, og som kanskje bruker spillsamfunn som, hva man kan si, en psykolog, på sett og vis. Eller som en sånn dagbok. Og det kan resultere i at, hva man kan si, vanlige personer blir satt i en situasjon som de kanskje ikke burde være i, fordi at når man ikke er en psykolog eller en lege og sånn der, så kan man liksom ikke hjelpe den personen så mye som man vil, da. Og det har jeg vært borti noen ganger, at folk har bare sendt meg melding på sosiale medier og bare skrevet liksom kjempefryktelige ting, og at de har tenkt å gjøre noe, eller at de kjenner noen som skal gjøre noe, og de vet ikke hva de skal gjøre. Og en del av meg tenker jo at kanskje er jo det her bare for oppmerksomhet. Men man kan ikke liksom bare gå ut ifra det, for hvis det er en ekte situasjon og en ekte person som sitter, så kan man liksom ikke bare ha-ha, du tuller, sant? Så min løsning på det, da, det jeg har gjort på min egen Discord, og hvis noen kontakter meg og sånn, er at jeg sympatiserer med folk, sier at det er ingen skam, og spør etter hjelp, og at jeg har gjort det før. Og her er masse ressurser, rett og slett. Her er chatter du kan chatte med for å få ut liksom det du tenker, og snakke med folk som faktisk har opplæring i det. Her er telefoner du kan ringe hvis du heller vil snakke med noen om liksom sånne ulike ting. Og ja, rett og slett det at det er faktisk ikke noe skam i å spørre om hjelp, rett og slett. Og det er vel egentlig det meste man kan gjøre i en sånn situasjon, for jeg er ikke noe psykolog. Jeg har ikke lyst til å ta på meg sånne der type saker. Jeg er en fuckings YouTuber, liksom. Jeg har ikke noe peiling på sånt. Annet enn liksom min egen erfaring og liksom sympati jeg kan komme med, sant? Så nei. Så det kan være ganske utfordrende, da. Men jeg tror òg at det er liksom enklere for folk å liksom bare, i et spillsamfunn som er over nett, å liksom bare fortelle om sine problemer, i stedet for å faktisk ringe noen eller å snakke med noen i det virkelige livet. Det er mye enklere å bare skrive en melding til folk som er liksom, ikke anonym, men som er liksom litt anonym, på et vis. Men det er vel egentlig liksom det vanskeligste tingene med spillsamfunn. Vi har jo òg hatt spillsamfunn, selvfølgelig, hvor ting har gått til helvete.
av ulike vis, sånn som ragequit. Jeg vet ikke helt hva som skjedde. Men det endte opp med at ingen hadde lyst til å gjøre noen ting, og vi ga opp, rett og slett. For vi hadde tenkt å liksom prøve å gjøre det til en større ting, og ulike servere og sånne her type ting. Men det funka ikke, så derfor bare fant vi ut at vi slutta. Men jeg vil fremdeles liksom anbefale spillsamfunn på det, hva man kan si, på det høyeste. Altså, det finnes jo sikkert spillsamfunn som også er veldig toxic og har masse problem og sånn der type ting, så jeg vil anbefale å liksom sjekke ut litt før du investerer det for mye, fordi at noen av dem er veldig sånn brutal, og det kan være mye drama og sånn der type ting. Men hvis man finner et spillsamfunn der folk flest er liksom ganske ok, det er visse regler på plass, det er en plass som har en del moderatorer, så du kan liksom føle deg til en viss grad trygg, så vil jeg anbefale, altså. Jeg kan jo også anbefale min egen Discord. Den er veldig koselig. Men ja. Jo. Det her er min siste video på Vlogmars. Jeg må tenke meg om. For nå har jeg snakka i sånn, ifølge den her, 13 minutter. Jeg har sikkert kutta bort en del, da, så dere slipper å høre på. Men det her blir min siste video. Håper dere kommenterer på litt Vlogmars-videoer, sånn at dere kan være med i trekninga på de to smellene vi har. Trekninga blir 1. januar. Ikke januar, 1. mars. 1. mars, ja. Og alt du trenger å gjøre, er egentlig bare å kommentere på Vlogmars-videoene som har vært i år. Og det du kan vinne, er Torchlight 2 og Left 4 Dead 2, som er ganske kule spill. Jeg liker dem veldig godt. Det er ett lodd per video du kan få, så hvis du kommenterer én kommentar på alle Vlogmars-videoene, så har du ganske stor vinnersjanse bare der, fordi at det er ikke så mange som har kommentert, foruten oss som er med i Vloggmars. Og vi som er med i Vloggmars, kan ikke vinne, så det er ikke sånn at jeg kan vinne det spillet, eller spillene, eller han Blue Dude kan vinne, for eksempel. Men dere som er helt vanlige seere, kan vinne. Og det er jo kult. Så jeg må vel si takk for at dere var med på Vloggmars i år. Jeg skal prøve å få til at det blir noen vlogger innimellom på denne kanalen, fordi at det er litt koselig. Og så er det litt koselig å liksom ha en grunn til å liksom sminke seg og gjøre seg litt sånn presentabel innimellom, annet enn når jeg streamer. Så det er jo òg fint. Og så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!